Hei, Andreas! God dag! Gratulerer med dagen! Tusen hjertelig takk! Hvordan føles det? Veldig bra nå! Ja! Nå på plass! Så deilig! Det skikkelig deilig! Du, kan ikke vi ta en titt? Det vi! Vi går inn! Se her da! Her kommer vi inn i nybilhallen! Egen klargjøringshall! Og overlevering av nye kjøretøy! Ja! Da skal ikke Arne holde på! Ja! Skikkelig fint! Hadde vært hektisk! Det har vært en travel helg, jeg må si det! Vi har jobbet nå bortimot 12 timers dager, 3 dager på rad. Gutta har stått på som juling, jobbet som helter, så det har vært skikkelig moro. Så gøy. Resultatet viser seg, og det blir bra. Ja, det skal bli godt å legge seg på sofaen i kveld da. Gleder meg. Da er vi ute i verste. Her har vi en egen in-ground løfter, som er tenkt for buss. Ja. Så da er det første servicen på buss i dag. Ja. Så da, vi er i gang på verste, det er den første kunden er på plass. Her har jeg fulgt opp allerede. Veldig, veldig bra. Nye, fine lyser i dager. God plass mellom kattespora. Og så er de lengre enn dere har hatt. Hvor mange spor er det her? Vi har 9,5 løp. Ja. 9 løp med gjennomkjøring, og så har vi klargjøringshallen. Så et eget PKK-spor da? Det har vi, helt i andre enden av verste. Vi tar en titt. Vi går. Hva er det beste med å være inne i et nytt bygg? Jeg vet ikke om jeg kan greie å sette fingeren på én ting. Det er enormt hele greiene, så det er skikkelig bra for oss. Ja, så bra. Alt er bra. Her, ja. Alt er nytt og moderne. Ja, nå er alt nytt og moderne. Hei, hei. Hallo. Her har vi to store serviceløp. Her, ja. 36 meter lange er disse sporene her. Klart. Ganske kombinere med EU-kontroll på det sporet her. Med EU-kontroll, ja. EU-kontroll og service kjøres samtidig, så for å gjøre det mest mulig effektivt, da. Bra. Så har vi ADR-hallen her ute. Her er det litt som gjenstår. Her skal vi ha enda en bremseprøver. Så skal vi kjøre PKK-er, og så kan vi også kjøre inn ADR-kjøretøyer. Veggen der er beregnet for å blåse ut to elementer hvis det skulle være et duell. Vi får håpe at vi unngår det. Absolutt. Nytt og fint og fresht. Veldig fint, altså. Skikkelig bra. Men da er det bare å ønske lykke til med fortsettelsen. Det er nå det begynner. Det er det. Mange takk. Takk for titten. Skulle bare mangle.